Hallo, hallo. Ja. Ja. Hallo. Ja, jeg er ferdig at byrja etter kvalt ved å si hjertelig velkommen. Alt sommer til stolt av Suddjasnegg. Kommen her samlet i det. Så la jeg si at jeg er fytlig 70 år i det. Og så spekulerer jeg på hva det skulle gjøre vi enda dagen, om man skulle gjøre nækka, eller rymba, eller... Men så helt vi at, eller så helt jeg at jeg vil jo stolt til å ha haft en sangløt i Siloa. Og det er ikke fyrir at gjøre nækka borser ur meg selv, men jeg vil markere enda dagen og takka for liv. Takka for at jeg var så heppen at veksa opp her i Farjon og her i Fuglafire. Og takka for foreldre og abbar og ommer og ja, man kunne nevnt mostrar og fastrar og pappabodjar og mammabodjar og forsfedrarna og syskjen, mine kære og bror og alle mine søsnabød. Jeg var rundt og bjøv alle mine søsnabød når jeg kom her. Vi råkne nok snakka dem der. Og bygda folket og alle mine landsmannen og ikke minst mine kære kone Oddvar sitter her etter. Takk henne for feriene som vi har haft sammen. Og mine bad, okkara bad, og badnabad. Vi har 16 abbabad. 8 jenter og 8 dronger. Og vi har 5 bad. Det er helt fantastisk, og det kan slett ikke lysast i år om det. Det er rydgjødom som det er. Og jeg husker om at det er at dette er bare så størst og framhurskerende at øya viner, takka for alle viner og arbeidsfeller og alt som er kommet av tøyne løy og tøyne løy som alt har vært på en eller annen måte til at mynda løy. Det er så omvettig enn jeg var takka for det. Og så tenkte jeg det at jeg vil gjøre dette vi sanje. Tog at alle stedene her spør jeg over. Og så sier det sånn nekkene av åkken her er sanker over en større parst av løvnen. Holdt fra ja, altså fra det man var holdt løytel og i høyme og i samkommende, i sundagsskola og skola og ombord av skipet og man kan bli nevnt alle stedene her er sanker og større parster av livet. Og jeg må si at det er at da man får skola østene hvordan det er sanger man lærte og ta også i østene om alle fosterlandssanger
hvordan det godt i sunnsyn i røyen, ikke minst i samkommende her. Det et dyrgripa savn av sangen som vi døya, og i bautjen til okkon, og så nekken åren i salmabautjene til kyrkjene, og farja folk sangbauk, det dyrgriper som har nek større tutning enn man heldur, og det en mentanar arvor, en arvor som, ja, jeg husker om, altså, bei i båskapet, men også i målbore, og hvordan merka, det har jeg husker om føresmål, som jeg har haft noen større av ossene, så det så ungt, det der, skrivelige maler sjokken, og sankeren, altså vi syns jo det så omettelig ungt. Vi kom bare en 100 år etter tøyene, så vi nesten ikke til av tøy som vi syns jo det. Som okkara og det veldig viktig det vi holder fast ved det. Nå, men det skal ikke være at filosofere mer om det. Men jeg vil gjerne lese en salm, jeg begynner vi, salm 103, til Davide, som ferdigeret til møgnøsene. Lova Herren og salmøyn, og alt som uimer lov i høyleia navn i hans herren. Lova Herren og salmøyn, og gløym ikke atler vel kjerer hans herren. Han jo tann, og i fire djøver atler miskjerer tøyner, og grøyer atler sjukertøyner, som løyser lovtøyt fra grøvene, og kryner til vi nøye og miskunn, som mettar saltøyna vi tøy godt så du innkyst oppatter som ørnen. Herren gjør rattvise og rett med ødlen kuaven. Han let Moses vita veiersynar, bøtten Israels verksyn. Miskunn samor og nøyur Herren, lengmauer og rykur i mildløyka. Han heldur ikkje vi at hava nekka møtrøyn, og han gøymer ikkje til evige tøyer brøye. Han gjer ikkje vi okkon etter synden okkara, og løner okkon ikkje etter misgjøren okkara. Nei, som himmelen høgt i jørene, nøye hansara staur i tøymon i øttastan. Så lengt som estre fra vestre, leter han synder okkara være lengt fra okkon. Som feir gjer miskunn mot bøtten og søgnon, så gjer Herren miskunn mot tøymon i øttastan. Tog han veit hva skapningar vi han minnest at vi dust. Som græset og det menneskans, det mansens, som blomman og marskjene så blomar han, ta i vinteren blæser av han ikke til langer, og sted hans veit og ikke han langer. Men nøye Herrens værer fra evenon til evenar i tøymon i øttastan, og rettfer han særa røkker lykka til badnabød, møte tøymon og i halda sottmål hansara, og minnas på hansara, så det gjer etter tøymon. Jeg hadde stedt på det her. Fantastisk salmor og fantastisk lyfter av døy. Men nå skulle vi fara synja. Til det som vi skulle gjøre kvalt, at synja, jeg skal ikke ta så snakk. Ja, stora takk for det. Og så må jeg si at det ikke bare så fytlig det, som er her. Den eldste bodgemøyen, han fytler oss i det. Han fikk med i føðingardagsgave til han fylte 6 år. Han hadde Victor. Jeg aldri vi skulle synge oss til Lukla.
Det kanske några andra röster än fyllin. Jag vet inte. Vi känner flera som fyllin det. Men du skulle föra synja. Annars ska jag säga att vi är 6 bröver. Och det är alla er i kvaldagen. Det blir 4 blöner i all fjärs. Så det kanske han vi var runt. Men så är det. Men nu får vi ta synja. Jag tar sig om att här att vara fötter i Foglafyren. För att synja om Foglafyren. Börjar vi då. Ismar Johansen, som vi alla folkföreningar känner och några andra. Han är som unger ett vers som öder mittlen vöker fjall, hö och brattland öll. Med de eströjar fackre och esterstrand. Ligger bygden och om alla tog vill älska. Mer lea, liv och ond. Vi får synja. Vi synger inte Atlands hand, vi synger 2. första versen och 9 läge och 2. sista. Eion har gjort läge. Så synger jag. Mittlån vöker fjall och brattländad de esturöjar fackr och esturstrand ligger bygden om alla tog vi älskar mer lea liv och her var mauer at neid syna og alls ratt rundt i bro hea sagt i fisken men til voksom som a blått i slå og større færre tjarme kalde støy og fotla fjord jo hendur fakra mig venga sælan Det är flott. Att det är ismar i till fjörden allt det första. Så hinner versen är istens höttne. Men till bara lejon bok till Eion hur just det läs så färda för det ordliga flå och det är fantastiskt. Men för att göra sankor som vi säger till över en stor part av lövdon och det är väldigt så vill jag näcka kanske öllna och kom bara minne. Heima, alltså det är två huxor mot heim, lukka så längst efter som man minns. Och så minst i gamla Siloa man blev låter om man här för att arman var fötter alltså och alla tøyna hur man har sig sansnar och det antaliga i munnen har akkurat heime det var främst det var den antalige sangren den inte tøymlige sangren det var den antalige sangren som man hörde och som de åtta antaliga plater och det var så svarta och så också om näkare som badnasang som man lärde för att de var halslöjtel en gott som har sundt en
Så vi lærte i Sundagsskolan hin gamla bok, hin dyra bok, som jo Bibelen, og hon var grundaleg i öll, og i öll som har lært, og det som det er bygd. Så hokser vi til at Abbe okkara, han som heter Victor Danielsen, han gav langt i 1926, sånn Sundagsskola sangbøk, og det var så løytel, men det er nekker sanger vi her. Og her i midtelen er nekker av sanger, til dømseten er luttla verset, en gamla bøk, en dyra bøk. Og til øyne, kan jeg vire i, nekker av de sangene vi framvis finnes, at har stand i så luttla bøkene her. Stått litt. Han gav seg en første salmabøk ut i 1920, men det skulle ikke være nå. Nå vi synes det er en gamla bøk, tverfernær jøkken. En gamla bøk, en dyra bøk, for ein kom ein som her, til oss og kompas stå. Her standa lyfte grøy, halt du ja vi at lyda at jeg gamle bøk. En gamla bøk, en dyra bøk, ein kom ein som her, til oss og kompas stå. Her standa lyfte vi kunde helt ja sånne nekksarne kaur, gått alt kvalt sånne gammel kaur, men det skulle ikke gjøre. Men vi skulle synge en sang som alle kjenner som er det beste bøk av bøken her. Bibelen som mamma er. Han får vi da synge nå. Det er Peter Haberg som er omsett andre sanns. Besta
helt ut att synja. Helt fantastiskt. Ja. Vi får höra en annan sån söndagsskolesang som ösne stendur i sig här bausen från 1960. Han heter Kom till Jesus, glädjer verie. Och jag har sunnet nog snäck år vid botten och Siloa, så är spärra. Ja, så. Det är helt fantastiskt. Och nu får jag höra här Margareta och Sara Björst och Nita till Appadötsar och så är det Skilkonar Sadamon, Lilja och Julia. Kate player oss när synja, syster Julia, vad som det är. Ha? Ja. Korpa texten och på här. Det gör inte texten är på här oss, det gör inte. Du skulle bara synja i här. Ha? Okej? Ja, det är fantastiskt. Jag syns jag vid botten. Det var Hans Andreas som säger att det ständer ju en sanning som han verkrast är att ha småbad synsja och ta kyrkjeklockor rinsja. Och det är väldigt öjla stor glädje i min liv. Det är syns jag vid botten. Helt fantastiskt. Ja, och nu är nudjaltrus, då får jag i skola. De säger att vi är abbabattning där. När jag var född, då hade vi dyslexi alltid tjocken. Inte utvarp, inte näka som helst. Det är otroligt bröjtingar hänt i sjön, men det ska jag inte filosofera om. Men i skolan så måste det vara en sanje. Och det kunde vara omätligt när jag tog som det, men det började jag någon morgonsang och
det som jeg nevnte i Jan heter at lære utan at det var ordentlig godt. Det var ikke alt som helt har stått litt, men det helt fantastisk. Jeg har det beste vi har lært utan at det nemmeste mat til å synge atter og atter. Det var det man gjør. Og jeg minnes vi gleder atter og i skolen. Också om några av de lärarna som och jag kommer alltid att till Herlo Bertelsen vi han sa Sanche och det här man lärde sig för folk Sanche. Men jag får ta en ekvila chantan morgonsang som vi får synja nu. Bara för att det kunde vara så eller något annat, men vi synja nu skynur solen bjärsta. Så vi alltid en av de allra verkliga sanger som vi øya føreskom, som Simon av skære hever yst til et dagslega. Jeg borde nästan klappa för det nu. Ja, det är fantastiskt. Flott år. Ja, jag har haft en stor glädje att sunche samman vi och jag näck från Imskon. Första kauret som var ute var till Hilm och Kampsen, så kejse var det. Mamma sa hon drar inte synja vi och som var småbarn då, särskilt gentlemen. Vi var också sunko samma utan honom. Och så är det uppsökande åren man det sunja till målen kauren och Siloa kauren, Beroa kauren, Ebenezer kauren och vi näck herran så är här till Ejon. Och så något annat. Men så jag har haft också stora glädje sunja samman med den fullföringen. Och i en 20 år har vi sunget samman så av och till. Första sin mer och korta sin mindre. Jag får be att komma upp här. Till vidare 8 mans.
Gjør vel. Og det her på en eller annen måte en sånn opprona og en mannskjør som var forklarer for nok sånne ganger seerne. Og ja, og det var øyelig stort litt. Og godt, vi synes jo bare for pensjonister, men det undan det kvalt. Vi pleier å synge eldre sambøylen og så har vi til jævlar og til nok så lengt i midtelen jo at vi venner, men vi doer omkring sang. Og til akkurat det her som jeg tar seg om det, det her sin dørgriperen av et fosterlandssangen som vi døyer, øysene, og da synes jeg alt mulig, særlig av salmer, men vi får synes jeg vi tykker nå en sang som øyder ur ødlån 18 komma vinter. Det av de aller eldste sangene i fargen, faktisk. Det Rasmus Effersø, som du kanskje har hørt navnet, ja, han stender av Tinkelsvatlen og der, så hadde jeg noe der. Han var i Svørige og lærte landbøna, innenfor landbøna, så hørt. Det alltid hette i 1800 og 1940, eller fors, han ikke det her. Og det som han sier det siste verset er så godt til alt det her han tåsar om Vesteratten, han huksar om Farjar, han bostadstatter. Så sier han, du har lest Vesteratt til skjutsånd vera som alltid mer kan minne av at Farjon og skam skal gjøre. Men det å holde mål. Jeg holder at det så godt. Og nekker altså fastlandssang så lærer oss til at vi gau vi okkara land, utan å være, det ikke vi at være nasjonalistisk og religiøre. Det at vi gauer vi det som vi, det som vi døyer og finner fra skaperen. Det som ligger i husen. Så nå får jeg da synes jeg skal ikke snakke om det. Slakt der. Ja, vet för ikke jeg vant lukko, og takk for sjøren han har stjøtt noe. Ikke at det er ikke som han har sagt, så da var det beste sin jeg har bøtten, så det er ikke for kjemsnegg på sjur her, det har ikke svi. Vi har haft det helt utrolig håndet, og det har vært nekk stått litt. Og vi har også vært i Åttalanda, vi var en tur i Østlandet. Sunket, vi flår til huset folk. Men samme gjør, så var det en tur i Husavøk, her hadde vi denne konsert i en kyrkje. Og kan stå og fortelle en stått episode som var her, det var til at jeg var glemt telefonen etter i kyrkjene, det var litt nær, og det fann noen av oss nere i tau. Så han tog kyrkjen, ikke kyrkjen, han tog telefonen og kørte han lomman, og så fører det bussen. Og så sier han da vi jokken ødler at han har telefonen, så jeg kan ikke gjøre noe. Nå, vi kørte, og da kostet en tøyma, så begynner han å klappe seg. Og så begynte han lå av knæ i bussen og løyde i telefonen. Ønske telefonen, spurte han også om det sier telefonen. Jeg sa, nei, vi tar ikke noe telefon. Nå. Så måtte jeg lære noen telefon, så måtte jeg få ringe til Husavøkar. Det var en kjent telefonsamtale. Takk. Jeg skal så røyne at jeg kan oppåt, men han tykker til honom. Han sier, hallo, det beidestjøren? Beidestjøren, ikke det var borgmøster. Ja, det beidestjøren? Ja, det er telefonen. Så måtte vi vite at han hadde sitt Lysland, så måtte vi si, ta ikke si meg, jeg var ta ikke si meg. Da lukket vi ikke, så var vi til døres, nei, tog jeg at vi tatt telefonen, og han snakket i borgerskjøren, og vi visste ikke hva det gjør. Så tog vi kommande og kort i telefonene under setet og her, og så røpte vi, jeg kan ha lykke, hun her. Så etter det her, ja, hallå, hon är funnen. Hon är funnen i bussen sig.
Det var faktiskt arbetsår åt så vi har haft några så jag går. Annars för det syns jag nu det syns ju jag vet så säger jag om det syns jag har läst det väl. Får vi tacka för det. Ja, det valgt å synge. Det snakks klær og sånnkjøsene. Takk for det. Takk for alle sjårene vi da sunnet sammen. Jeg vil si bare blessa er. Det er så minnes, så nå får jeg til vi eier 1925. Til at badna minne tar jeg Brynleif Hansen, som var fullfringer, mamma Bøtje Keisa. Han började så badnalevnar i Sarept, nej vi eier 1925, och det var 25-26 vi eier. Jag var bad han levn, eller bad till Arne, och så kom Sarept att han var. Men jag minns vi så levn 1925, då var Jens Skottesen i Havn, som de flesta av oss kända, pappa Jens Christian och Gunri og sviger pappa Peter, sitter der. Og som gjør det nek gaulø, og var kauløyer i Ebenezer-kauren og i nek herrens her. Og han spalte på trompet, øysene. Og jeg minns han i trompeten av vi eier, og spalte et le. Og jeg minns at Brynleif gjør til denne teksten, medan vi var her. Han kom ut inn til åkken her, badne, og sier, nå han gjørst en tekst til, dette leie til Jens Godsen, som øyder, Herren min hyregau, til Salmur 23, og til dette leie akkurat sånt hoddenleie, sånt. Jeg hadde vi skulle røyse opp til som orska, og synge henne sant. Så det er ikke treid av skulder, så
Herren min hyre gaue, ikke godt mer fattas skal. Han tryggan lektor linja, sørg og grøn og anjona. Nøyer med at fullnar vanno, lørka nøyla snart og sang. Og han nøyer med har rødt om vei, fire dansens skog. Og om jeg så hen skal genga, skjønn og leia skjønn sted. Tida om og fire, kurran med nøyer vær. Kjøpur duin og skjær og runga, og så enkur løyen med. Og du løyer med, har rødt om det, fire dansens skog. Fire mer du røyer bort du, ved han fortjent jeg ser. Du høver salva hever, og du vigar og fullt vær. Kjansi rundan godt og nøye, der skal vinja med om det. Og du røyer vær og bostad her, fire dansens skog. Takk for det. Jeg får synge en sang av træt som vi har nekket vi ser badnalevene gjør også. Det sangren Hotta og en klette og en hvitestøv, som om etter av veker, og som også som Sakariasen gått og har ist. Og man har så om etter jeg har nok sånn samstarv med Sakariasen i samband med sang, også til å minnes disse her personene som har mynta livet så på så mange måter. Så vi synger han nå, Hotta og en klette og en hvitestøv. Hotta og en klette og en hvitestøv, gav seg til fær og før og et plass fram, rundt av våra hender, svinger støvann der. Fasta Jesus gav seg en fjær så nær. Om man fantastiskt synja. Tid nu för Siloa kåre, som en kære little budget har lagt nu i mer enn 30 år, flere i 30 år. Jeg synja for dere.
Jarell. Ja, vi synes jeg først en kjentan gamlandsholm, John Newton, som oppe har omsett, som heter Hvor durst hit Jesu navn til er. Ja, takk for det. Så nu følte jeg synes jeg en... jeg kan spørre om vi skulle bare kunne synes jeg sanns ikke ha noen, men... Nei, det passer ikke. Det er det noe som jeg kan ikke ha hørt at det kommer til det, så er det alboer. Det er ganske mer politikk. Nei, men vi var og haft nye etter kvalitet, fyrre kvalitet, vi til aller nærmest da. Og da fikk jeg høve til å si etter at jeg kan en helt utrolig gøyere leiasmyr, helt kjølsomme gøyere. Jeg vet ikke om det er noe bedre i førjen. Det tar til lengt i midten å være så gøyere, at gjøre lø, altså at gjøre gøy sangbær lø. Det er kjølsomt. Og så sier jeg til at vi alt annet er glemt i førjen. Vi er ferdig om alt, og nekk som vi har gjort, og som nekk har finnet, nekk har viruslønner fire, da for at spøttene stadigvæk synes kaktusrykker. Det er fantastisk, alt det. Og han får vi da synes om en løt, men nå får vi da synes ser av verken sang som jeg kan ha gjort lønner, Ysting til Hans Andreas, som også er nok kjenter, Morgonsanger.
Ja. Tusen takk for det. Jonan. Han tog vel å få folk å synge. Få det leva vel. Tid, ja. Altså, jeg atler ikke at det skulle være nekk mer enn halvannan time eller så. Men så videre til. Men altså, det er så rævlig riktig å velge sannsyn på seg ord. Og bare være faktisk for nekk var. Men jeg halte for at fer til Øssur Bergkammer nå, jeg synes jo en sang til honom, som hever Øsne Ruika og vi som nekker om sangen, og som er oppe våre at vi nevner han, og jeg halte for at synes jo han til en sanger som han tog. Jeg minnes da jeg var store smådranger, både på en patland sang vi sangbrøren i havn, og da kom noen plater ut sånne luttler vi fyra sangen, og en av de sangene av livsens løy, og en viner som fylger med, som også er tøtt. Vi får synge han. Synge vel vi. All livsens løy, og viner som fylger med, så underfull først livet nøyer meg. Og han visst og nå, han gjør så glede til meg vær, og til Jesus som vårt hjerte var. Om løyen ber, om fjall og bratter løy, om mer skøy, om gøtta lengta ned, så det han, en vita at han fylger meg, og mellom så til himmel høyre ber. Og i år så lang, hans kærløyga og kjente, inntil vi krossen hjärsta utfekk fri. Det løyga, så løyga og døye fire med, og nu hans hånd kjente vi vårt skri. Om løyen ber, om fjall og bratter løy, om mer skøy, om gøtta lengta ned, så kan han at vita at han fylger meg, og mellom så til himmel høyre. Ja, og ta det kommer til Øssur Bergkammer, så må jeg si igjen og så egen her og røste mer, at jeg kjenner ankan som tog så vel at gjøre begge tekster og lø som Øssur Bergkammer. Det må jeg si. Du får bare synge en sang til honom, hvis jeg bare er klarer. Det sangren som kommet fram korsene, at løy meg til her grønne fløter, som Øssur har gjort begge år og lett. Ja, takk for det. Og helt i åren vi færre til Tansanjen, så skulle vi færre at lusta og hitja. Her kommer en mynte på vetsjen her. Jeg vet ikke om det lusta jeg trodde om det. Løy meg til her grønne fløter, Hva sier du? som Øssur har gjort begge år og lett. Hva var det? Nei. Ja, jeg har alltid takk for det. Og hva sier du? Helt i åren vi færre til Tansanjen, så skulle vi færre at lusta og hitja. Her kommer en mynte på vetsjen her. Jeg vet ikke om det lusta jeg trodde om det. Løy meg til her grønne fløter. Hva sier du?
Hej. Ja, jag vill säga att det var en pastor och stunten någon. Till förgår sig flenna. Till super. Vi så lussade ut från förra dagen så blev en sångerspaltor för första fär. Till nu färs alla roser. Alltså han blev spaltor först för hela inspelningen som akkurat är gjort och nej, men vi får hitta en liten video som här bak görs. Så nu hittar vi bara till pappa som synger och han synger så ett lä till texten till Ismail Johansson. Nu får han alla ros. Nu färast alla rosor, nu fallnar kvarstad strå. Vi froste kemur vetrar tujen kalda. En blomar tå en rosa, hin fagrasta är så. Som aldrig en i moll skall vita fjälda. Hon upprann i Guds hjärta, vid krossens fot hon fann. Sin grårar mat och Jesu djup och saron. Sin lid och enka fäck hon av blåen hon som rann. Och liv och växtur störst av undrun rar. Så många en gärar orsten vid ros och navne här. Se pröjer och som leiv hon borstor gulnar. Men hin himmel rosa och i barme tun och ner. Tu trors att egen täpa skall till fullnar. Med knäckvar ungen vetur, men var är vitur? Tui a krossen skat och tryggva vilde. Och amun vehir nere, kvart stimun fautur ger. Sär Jesus mun vi karlaga och milde. Och gåe god, hau takk, fyre små blomor av jord. Som kärlöjgen oss fyre fot man brøya. Ja, gåe god, hau takk, at tun vin og røyn og kvör. Skall evet hava rosorna at øya. Ja. Hade var vackert. Jag tror det var vackert och vi sätter upp normal här i 12 oktober att vi skulle klara att få det ut till føðingardagen då till Jack. Inte minst tackar vi Niklas som sitter efter Niklas Johansen och Lena. Så det blir så lätt och spännande. Nu får vi göra i programmet någon så säger. Og til som sangren til Østerbergkammer som øyter Ekskjøtran. Løy meg til det grønne fløte. Og jeg vet ikke om tid kunne være vi.
Løy meg til ter grunn og fløtur, her mun sal kan kvila seg, sida trygt vi tuinar fötur, høyra at du elskar meg. Her friur, her skuile, ta i ödner herja an, mengan salen mun fann kvilo, ta i anlit tukt hon sa. Løy meg til ter grunn og fløtur, lugast atur salen mat, duirar og adlar løtur, ta i høyre tuinar rød. Løy meg til ter grunn og fløtur, forsmakur av himli her, stundum sällan ui mer møter, anda mun av foldum meg, til ter ljós og fagr og hadler, til tutt ljósa paradís, svunner og skuggar adler, salmen syngur lov og prøys. Løy meg til ter grunn og fløtur, lugast atur salen mat, duirar og atlar løtur, ta i høyre tuinar rød. Løy meg til ter grunn og fløtur, her to versk tu mer gjerst, salmun hevur suinar røtur, best i ter og tu men tu varst ter og det ta i druiva kan fra ter, hire løy meg aftur her, her voida tu nær. Løy meg til ter grunn og fløtur, lugast atur salen mat, duirar og atlar løtur, ta i høyre tuinar rød. Godt synes jeg vi. Løy meg til ter grunn og fløtur, lugast atur salen mat, duirar og atlar løtur, ta i høyre tuinar rød. Ja, stora takk for det. Fantastiskt å høre. Så røtten og takk for omspillet. Eion og David spiller bass, og Benjamin spiller gitar, og Rekve spiller trommer her. Ja, fantastiskt. Det så att man tar så lösning om Fritz Johansen sitter här, och vi har haft en bättre examen och jag löve. Han kunde fågla för så lärare till för i andra real. Jag är i matematik och i örreal. Och filmlöjd. Och sånt ni har är Helga Abrahamsen och i filmlöjd.
Så det nok stått, han ble seg grunnet til at jeg har haft han i filmløg. Men jeg har Fritz i filmløg, men det er ikke akkurat her. Det var ordentlig spennende, ja. Men i Nujan Sjæl, det ble lærer for det ble ikke tog, altså, jeg kan godt tanke meg å ha haft en 2 timer etter etter, men og det ble så en sangomkvarv i Fuglavir, som da ikke var fra man undan, men det var helt fantastisk. Flere lærere, som jeg kunne nevnt oss, men og i samstånd vi Fritz, ble det helt særlig på sjur, og det kom også gentekøver i Fuglavir kom på sjur tog, og så var Fritz, han kjente en danskere som kom til Farja, John Høyby kom i 1900 og Øyne Forsalje, långt sen här aloj och Danmarks Radio Spie. Vi var vidare och Danmarks Radio Spie kör nu som så tror ju för. Det var en helt fantastisk inspiration till filmen vi har. Tackar Fritz för det. Så jag tror han är nu. Ja. Ja. Det var det jeg gikk i årene. Realskolen som vi gikk var, det passet. Vi sunker 4 stemmer. Marsten Simonsen som er her, og som vi har haft øyne samstarve vi gikk Løyve, og i Townlodge. Han gikk også til klassen, og mange andre. Men det har vi stått for nå til. Jeg ætler bare å nevne det her. Den sanger som går på skjordet, og det inspirerer meg til å gjøre det. Det var hantet tøyen, og hæser inspirasjon. Og nå får vi å synge gaktuttrykk. For å be oss gentene komme opp og synge hvemmer. Alle bøttene hvis jeg vilja. Vi får røyse opp og synge gaktuttrykk som kom på skjordet. Man vet ikke hver som løgnet kommer fra, men jeg fannes yrkjengene og i bøttene av Røymel til Hans Andreas, og han så blivet til at alle føringer da han åttan at det er merselig, men så er det.
Tack. Ja, jeg får ikke stå at synge alle sanger med atleie, det gjør heller ikke. Jeg har en samsvar i MC Restorff, jeg ber han faktisk kommer, men det la ikke vel 4 det. Så jeg får bare takke honom for det samstarvet. Jeg burde haft denne sangen, det bare vi sang til MC, det er alltid for å gjøre en ære for. Men då får jag be bodjarna här sommar. Vi är 6 bodjar. Kom upp här. Viktor och Paul kommer här. Och Harry. Och Terja. Och Ejo. Vi får Marsten Simonsen som vi säger som är så otroligt musikalsk. Han har ju det går sån här underspel och tacka honom också för det samstarv som vi har haft. Men nu får vi ta synge en sang som öter nu så Jesus loste med och gör en himmel och ja, vi tar sungen jeg ut jøkken årene, men til rævlig og lengt i midtelen nå. Så det her som vi då til sånne vi trener i kjattleren, lykke øyne vi gjør. Men jeg kan si om enda sangen her. Ja, då er en 8. Jeg kan si om enda sangen her at papi okker, han heter Jakob Olof. Han sang han inn av Plato i 1900, jeg var ikke nær, 1940, når det var ikke, jeg kan gjøre det, og vi datt han av Plato, det var 78, halte, omdøyninger. Og han elsker enda sangen. Og det gjør jeg også, eller gjør jeg videre også, han er helt fantastisk i sang. Ja, det er himmel langt her, er synden 4 givner. Og vi synes jeg nå. Herre Jesus, det er
Ja, takk for det. Stort til å kunne sende framveis. Sammen med Øtland Bodjon, som jeg sier. Det en stor nøye. Men nå skulle vi synge en sang som jeg har synge alt med løyvasen i Kaure, og det disse sangren til Peter Haberg, hva kan som navnet Jesus. Peter sitter der, sånn han sa. Fantastisk sanger. Ja, vi synger. Ja, jeg skulle ikke røse opp, come on. Hetta var sjøle langt, det var en trutsanger det. Det klarer de det. Så han som ikke klarer, kan han fære ned under. Ja, ja. Hvert kan som navnet
Helt fantastiskt. Inni halde och helt alltså. Ja. Det väldigt. Nu får jag synja, jag får synja trutja sanjret rätt. Klavid. Det har vi först ta sommar att hästen och löjer. Och Paul Botchman sitter han har omsett William Egg, skriva Egg, omsett Egg, som helt ungur da omsätter den svenska sanjen när sommaren mot hösten sig vänder. Och allmäntliga verka salm, han har också blivit en sån klassiker i förr. Vi syns han. Ta sommar att hästen och lor till rajar sin mål och kultur och ljósar i land och bojar här sommar och sol allt och tar vida ta vindar i Ja, så för det syns jag ska man säga en till en amerikansk sångare som är Flowen Tidal som jag också gärna vill nämna samband med sång som är vår har stor antydning. Vi har gått samstarv vi. Där vår komma ska berätta i det sångren. What a day that will be Adrian Enskon i Nyland. Fantastisk sång. Vi kör det. Komma skall brått ta ett land hau med hand och till skott fyra sjön och langur sjön frior valdar av ett här kyrkar stränder byrsnas färd röjgar stund fagnar stund beror där röjgar stund löta sig ta igen
vi då ja, det går sant ja. Och så kunde vi gott helt ja, sånt allt kvalt. Men det tog en löjrig stund. Vi får nå synge den sista sangen, men Arjen så för att tvär fitta gente spela ett litet stycke på Villin för Appa sönnen till Margareta och Nita. Här vill jag så gärna släppa att spela för Appa. Så att han så synge jag vid Ljuse Svinnor. Sangkåre för synjans och samman vid veka. Ta det här lite när spel. Där spelar Boar vill inte ha Monica Staus Johansson. Där är överförare. Kör väl. Ja, så stått lite. Det är så överförare. Monica, hon är tålen och ordentligt gott. Stått lite. Tid vidare och kommer till ändan av snär. Och tar vidare, nu får jag ta synja den sista sangen som heter Ljuse Svinnor över fjall och flöter till att läsa mig en av Gjörtland och en sang i bautsen som Abbe har omsett och i Sunnartøy som blev sunget till och helt annan lä. Och jag får ända vis ner sangen och jag får bara att tacka till Konattlom för att det kom här där. Jag syns jag samman med mig och jag pröjsa Herren för hans verk. För han som var är. Och jag hade vi syns jag bara. Så tar vi till liv och syns jag så kan bara lägga upp att ända. Så jag först. Och tar vi så för Leo så för ni runt. Folk äta. Och jag hoppas att komma. Det är näcker mat, så kan jag säga. Det är gott här nu. Det är hjärtligt välkommen. Allt som är omätligt glad för att se det. Kom bara upp, gör väl, nästa vecka. Tack för det.
Ja, Arjen skal se det som jeg skal si så, for så får lykke som ompåfyrer Siloa er bare en halsen fram. Jeg skal bare vegna Siloa, bare en takk til Jógvani, hjertelig lukk og vi skjer til å gjøre det noen. Og vi vet ikke at som samkommer takka der fire, til uikast som du har vært i jøkken alle årene, og til trofeste som du har vist, og til som du har ryka samkomna i Bæ og i Sandje og i Tøvnløgje, og at vi kaure, vi badna kaure, og øysene at hava andakter av Edelsheim, av Vesterstov. Og mengan det så løsner, vi sitter her i Siloa og Sintja, Fela Sanger, vi gav en underspillet fra Mittelanda Jógvani og egen og Øren, og man husker, her burde alt sitte til at det gonger så lagt, og det er oanmyndelig, vi er oanmyndelig sikna i Siloa, at det var styrka krefter. Så Jógvani, hjertens takk for til trofeste, og takk for til utkast. Ja, nu det sikkert nekka svenk, og som pappa sier, så en rikva mæten i ontor, så endelig er for ete negv. Men det aller sista som vi får gjøre her, Arjen til slippe ut, til at vi får atter at lusta og at hitja. Det var så at samstundet som vi får holdt vi at gjøre det vi nu får at alle roser, så också vi syskene, altså bøttene som Jógvani og Oddvar, at det har stått litt gjørst okkurs i vraskelse til henda dagen, og så det en sangren som heter Sjålen skuiner jøkken klokkan, som det ikke et lese, og kanskje et eller en tekster som pappa har gjørst, men til nekka som han har sunnkje, og han har så tutt han teksten ur danskunnan for tøyene. Og jeg fikk så lyrska teksten fra honom, til å si at han eksisterer bare av en håndskruven på bordet, kan det passe? Simpelthen. Ja. Og han helt at det for å synge vi til lytte badnakøren oppe i skolen, men det er ferdig sikkert øsne, men det er jeg peller i lydsynt her. Skilta. Så har vi vært i studio, så har vi Niklas, og vi gjør det sindra forarbeid, og så tar han øyne dagen, høstdagen i nassøste viko, så var vi et ødel, abbabøttene, og ødelbøttene, utan Joel, han ganger her med eldre. Og ødel liksom vi, ødel synes jo okkurs og gjør ordentlig stått litt, så vi får alle vise at vi kan rekke, vi har gjort et video til det. Så det er det aller siste som vi får gjøre. Ja, og Jenny. Det visste jeg ikke, det er det. Så rekker vi og Jenny har gjort et video. Men Arjen vet ikke, så hadde jeg for å takke for så løtene, og takke herrene for det. Og så tar jeg det vårt video, så kunne de være nere og få det knæta. Så gå ferdig himmelig, vi takker deg for at vi kunne være sammen i så løtene. Jeg sa ha til løtene, og vi takker deg for alle så sannsene vi da var sunnkje, og tar som vi da har hørst om det, og til trofeste. Og gav Jesus vi legger så hos hver anstekken som her til denne henter, takk deg for hver anstekken som kom her i det. Og herre, så takker vi deg selv for pappa som har valgt å holde dagen og hente han hatt, som en øyelig vekker mat i halte sin halvfjerdsåret føðingardag. Så takk for maten som vi får njøte, og bid om at vi får en god løte at han har. I Jesu navn, amen. Så nå får jeg vite at Kara hentet her sannsyn fra, og håper jeg det rikker. Solen skåner, kjøkken
Ja, vi enda her og foran i rundt nu, gjør så vel, og tusen takk for at du kom.